eksempel hos meg er det jo ganske trangt. Hvis vi er 4-5 stykker, og kanskje man har med seg altså til 3 barn her til sammen, så blir det jo veldig trangt. På grunn av dårlig plass i moskeen er det kvinnene som har blitt nedprioritert. Det har jo vært plass for kvinner, men det er veldig liten. Utrolig liten. I moskeen på fredager så er det ganske mange menn som kommer, og det er jo de som er prioritert, fordi det er de som er obligatorisk for å komme. Det er ikke bare dårlig plass i moskeen. Nestleder i Muslimsk union påpeker flere mangler. Med råtne vegger, kaldt om vinteren, veldig varmt om sommeren. Som ikke tilegnet til noen aktiviteter i det hele tatt. De har kjempet i flere år for nye lokaler, og på veien har de møtt mye motstand. Kampen har vært lang og slitsom. Vi har satt i gang med å skaffe oss et nytt lokal i 5-6 år siden. Det største problemet var at vi har søkt hjelp fra kommunen, som var litt vanskelig å få, og så skaffe penger. Dersom de nye lokalene blir godkjent av kommunen, ønsker de Feta dette. Ha et sted hvor man kan, både kvinner kan være, og selvfølgelig barna kan leke sammen og lære noe de også. Mm.